Hjelp! Hjelp! Vet dere hva det her er for noe? Nei. Nei, det er lin. Nå tresker vi linfrø. Altså nå om vinteren, som det er mørkt og kaldt, så tresker vi noen, og så spiser vi resten. Hva spiser vi da? Du kan spise dem sånn. Det er digg da. Ja. Har du smakt så fersk linfrø? Hvorfor er du så glad å spise linfrø? Hvis du spiser lin, så er det enklere å gå på do og bæsje, for eksempel. Mm. Og det er sunt. Og godt? Ja, veldig godt. Spis lin, så blir du dritfin!